Ja, jeg har vært Anna Rehr, Sigrid Smith og Guri Poulsen, og nå skal jeg være ordentlig fattelig, så må man være hjertelig at lukker vi silver nå. Takk, takk, takk for det. Ja, nå skal jeg over til Anker Eriksland her, vi følger bra vitt av en halse på dømmeren som andre som tar flere av dem, som ser, så dømmeren slipper fra av restantene, de er hengende, vi kan lukke flere dømbanen her, bare så er det sindre utenfor til dem. Guri, hva sier du? Tid til å bli akkurat forstått her, selv i øren sett nå kanskje. Ja, ta gjort vi. Ta. Jeg har gjort så god større når jeg nekvar opprokere feiler, så ta. Sigrun, hva er helt du med denne røsten etter hver tid? Det klarer du akkurat ikke? Nei, det var ikke så godt spillet. Jeg spiller også alt for mange dumme feil. Så. Men det er ikke poenget av deg inn her. Tve guldmatch og et kjellomatch. Det er så mye flott. Ja, yeah. Vi hadde håpet på guld, så vi er skuffet. Jag vet inte det så väl, men går vi samman om tidigare. Badminton är väl ordentliga slidjöken kan man säga, rolliga här. Ja, det här kan man ha sig skia. Vi tar det bästa vi lägger att jag klarar på, så allt i allt kommer att vara nögt. Så tar jag en löte färgen så är det ditt ovanpå att du... Ja, det råkning vi.